Så dere vil si at samvalg har vært konstruktivt for forholdet? Ja, absolutt. Absolutt. Det må vi si. Mm. Det hender jo at enkelte da kanskje googler litt veldig mye om symptomer. Sånn at det kan føre til litt feil informasjon. Men jeg gjør jo bare det fordi enkelte henger seg litt for mye opp i journalen noen ganger. Og fordi enkelte noen ganger henger litt bakpå den nyeste forskningen. Men ellers, det går fantastisk. Ja, ja det er veldig koselig. Det er veldig, veldig koselig. Det er utrolig koselig. Mm.